alle sammen, og velkommen til Grønt helsevesen sin lansering av rapporten om grønn omstilling i norsk helsesektor. Det utrolig kjekt å se at så mange av dere har møtt opp her fysisk i Bergen, og også hei til alle dere på Zoom. Jeg heter Emily McLean. Jeg lege og stipendiat ved Universitetet i Bergen, og jeg skal være ordstyrer i kveld og passe på at vi kommer oss gjennom det veldig spennende programmet. Jeg også med i Grønt helsevesen, og som dere kan se på skjermene her, Grønt helsevesen et projekt som startet tidligere i år. Og det vi ønsket med projektet Grønt helsevesen, det var å samle klinikere, helseledere, beslutningstakere til å diskutere hva som allerede gjøres for at norsk helsesektor skal bli grønnere, men også hva vi kan gjøre videre for at helsesektoren skal bli klimaneutral. Og vi en gjeng på 5 stykker. Det Annen Bhopal, som dere ser øverst der med noen fjell i bakgrunnen, som også lege og stipendiat ved Universitetet i Bergen. Så har vi Leo Larsen, Sara Soraya Eriksen og Sofie Haugen Kirvastava. Og alle de medisinstudenter ved Universitetet i Bergen. Og dette prosjektet, det ble gjort mulig med hjelp av penger fra SET, Accelerator-programmet. SET senter for klima- og energiomstilling her ved Universitetet i Bergen. I tillegg så har vi fått støtte fra BICEPS, hvor både jeg og Annen stipendiater. Og BICEPS, det Bergens senter for etikk og prioritering. Så da tenkte jeg bare kjapt vise dere programmet for i dag. Skal vi se om jeg greier å bytte slide. Der ja! Så først så skal vi begynne med veldig spennende lite foredrag om hvordan det jobbes med grønn omstilling internasjonalt. Og det skal holdes av Dave McConnellu, som leder for helseutvalget på COP26-konferansen, som skal være i Glasgow nå i begynnelsen av november. Deretter skal vår egen Annen Bhopal, som sitter her borte, han skal gi dere hovedpunktene i rapporten vår. Og så åpner vi opp for litt spørsmål fra dere i salen, og også dere på Zoom. Dere på Zoom, dere bare skriver i chatten, og så kommer spørsmålene opp på en skjerm hos oss her. Etter det så skal Knut Skagen fra Legenes klimaaksjon komme med en kommentar på rapporten vår, før det så duket for en paneldebatt. Og jeg skal introdusere de spennende folkene som skal være med i den etterpå. For jeg tenker at nå må vi først komme i gang og begynne. De første 2 presentasjonene blir på engelsk, men det helt lov å stille spørsmål på norsk, for jeg kan oversette. So I'm just going to switch to English now for Dave. So Dave, please, the floor is yours. Can you see and hear me okay? I'll take that as a yes. So first, just to say thanks so much for inviting me to speak today. And I'm just going to give a very brief overview of the COP26 health program and talk a little bit about what the opportunity for COP26 is. I've only got a few minutes, so I'll be brief and to the point. I think I won't talk about why health, it's so important for health to be at COP26. I suspect probably many people in the room already know those arguments and are already bought into that. But just to say very briefly, it's an incredibly important time. The impacts of climate change on health aren't something that will happen into the future, that it's what we're dealing with now. It will escalate, and it doesn't matter what we do on emissions, we will still have to deal for many decades with the impacts on health, life expectancy. And it will also be a massive driver of poverty. We will see health inequalities increase and expand. And it will be those, as is nearly always the case, who are most vulnerable and have the least resource to be able to manage those impacts, who will have the strongest impact from climate change on their health and life chances. But we have a really good opportunity. And COP26, I think because of those arguments around the relationship between climate change and health, but also, if we're being honest with ourselves, the pandemic has brought a particular focus on that relationship between health, the environment, and climate. And it's brought that focus for both public and politicians. And that's why, and the arguments that others have made for decades that
that health has been chosen as one of the top 26 science priority areas. And so we've built a program around that called the COP26 Health Programme. And this essentially sets out how it is we're going to deliver on that at COP26. So I think we've got three opportunities within COP26. I think the first opportunity is how it is we bring the health argument for stronger ambition on climate change, both mitigation and adaptation, and using that health voice, that health argument, push for more ambition at the local and global level. I think the second area is for us to ensure that actually, as we take action on climate change, that action is also maximises health benefits and has a minimum impact on health inequalities. In fact, what we'd like to see it do is reduce health inequalities as we move forward. And then the third area, which is incredibly important, is it's also a chance for us to really galvanise and push forward health sector and health system leadership in this space. So this isn't something we can sit on the sidelines and just talk about and ask others to do. We absolutely need to reflect this in our own health system. And the report that's been released this morning, I think is a really good move forward in Norway for that. So on the COP26 health program, essentially we have four initiatives. And it's not everything we're doing on COP26, and it's not everything our partners are doing on COP26, but these are kind of the key areas that we're looking to prioritise. The first one is around health professional advocacy. And this is really recognising that health professionals across the globe generally are the most trusted professionals, whether that's nurses, doctors, dentists. They have a credible voice, they're listened to in the public. We also know that they prioritise and they understand the relationship between climate change and health, and they want to see more done on it. And we see that in surveys across the world, particularly within the NHS in England, we see that every year. What they don't understand is what it is, what their role is and how they can push this forward. So we're working with a group of non-government partners who are driving forward a campaign, which is really about driving that health professional advocacy. So pulling together health professionals, grassroots level, through their professional networks and organisations, and asking governments for change, more ambition, and really setting out what that health argument is for keeping a focus on 1.5 degree warming, or trying to go under that. And also in terms of maximising health benefits. So that's really been led and delivered by our external partners, and we're looking to elevate that through COP, and there'll be several moments at COP on the road to COP for that. And a press release on the 11th of October, so please look out for that. But also think about how you can support that as well. And I'll try and pop in the chat a web link for that. The second area is around adaptation health research. Now this is really recognition that we've done a lot of work on mitigation. So how do we reduce carbon emissions? What we've probably had less work and less research on is around adaptation. How do we improve the resilience of populations to the impact of climate? And particularly within health, that's a big gap. And we know that because we've carried out systematic reviews, or a systematic review of the state of health and health and climate research, the state of climate, health and climate research. And within that, the biggest gap was around adaptation research, and particularly what are the interventions that were actually improving for populations and maximise the health impacts. So we're working with a COP26 initiative called the Adaptation Research Alliance, and we're really imploring countries and institutions to really get behind these principles, to help shape the principles behind that movement. And we're also working with them to develop a global research agenda on climate resilient health systems, to really identify what those needs are. And we're looking to be launching that at COP26. The last two areas around the health system. So the first one is around building climate resilient health systems. So recognising health systems are just incredibly important to protect the health of populations from the impacts of climate change. And they're incredibly important in terms of avoiding the worst associated mortality and morbidity related to climate change. However, they're also incredibly vulnerable to climate change. And so when you need them the most is when they're also most likely to be compromised and less responsive. So we're asking countries to make commitments in this space. And so this is very much an initiative with WHO. And we're going out to countries and asking them to commit to doing two things. The first one is to carry out a vulnerability and adaptation assessment. So it identifies in the health system where is the most vulnerable to climate change, where they have adaptive capacity, also where there's gaps within that capacity field to adapt those and respond. And the second part is that they take that information
and use it to inform the development of a plan which sets out how they'll address those vulnerabilities. And essentially, that's the health national adaptation plan. So we really want it to be integrated within the national adaptation planning process. The fourth area against the health sector and very, very relevant here is the other side of that. So yeah, health systems are incredibly important to build resilience and make sure that we're able to protect the health of our populations. But we have to also recognize they are substantial contributors to emissions and to air quality at the local level. And we need to address that. And not only are they, it doesn't matter where you are in the world, either if you're a high income country, you have very high emissions and we need to reduce those. Low middle income countries, they have expanding health systems. And also many countries, high income countries, but also middle income countries, have got demographic shifts. So we'll see increasing demand on healthcare as people live longer, but in poorer health. So in most countries in the world, without change and without action on health sector, we will see a substantial increase in carbon emissions, probably outstripping many other sectors in terms of that increase. So we need to act. So we're asking countries to do, essentially we're asking all countries to do one thing. The first thing we're asking all countries to do is set out a plan which describes how they will build their health system in a way which is sustainable and low carbon. And that's a really important bit. So that they have a strategic focus across the system on how they're going to plan this forward. The second element to this, which is more of an optional extra, I would say, although we don't tend to say that to countries, but it's more focused high income high emission countries, is that they set a target date for the health system to be net zero by, the same way that the NHS in England has done so. But actually, what we're finding is, so we already have seven or eight commitments that have come through, and many of those are from low middle income countries, and most of them have stated that as a commitment that they'd like to make. I can see I'm getting the nod to close down. Let me just finish with a very small point. We're not starting from nothing here. These commitments aren't starting from zero for anybody. And it's not just about the public sector. We know that in our Race to Zero initiative that our partners in the FCCC Climate Champions team are leading, private sector have done a lot on this already. We've had many roundtables, many discussions with governments. They're all doing a lot on this already. This is about bringing together a more systematic approach. And there's already a lot of tools, a lot of technical capacity out there. So we've got a really good base to move forward. Let me finish there and pass back to our host. Thanks very much. Thank you so much, Dave, for a very insightful talk into what's happening on the international level related to climate change and health. And please stay around, Dave, because there are going to be questions after the next presentation. So next presenter is Anand Bhopal. He's a doctor and a PhD candidate at BSEPS, and is going to give you an overview of the report. So please, Anand. Thank you, Emily. Thank you everyone for joining. It's an absolute joy to see you all. I can see I'm a little bit taller than Emily, so it's cutting off my head. But so I have the absolute pleasure of just running you through some of the key points from our report, which has been launched today. Before I do, let me just remind you where this began. This is an editorial in Tidskrifter, the Norwegian Medical Association journal, from October last year. And the editor, Are Breen, in this editorial raised attention to the NHS net zero, greener NHS plan, and said, who will take responsibility for a similar initiative here in Norway? Well, I was quite aware from my own research, my own PhD research, that high income countries have amongst the highest carbon footprints in their health sectors. But looking more specifically at Norway, it's definitely on the upper end. So I found this somewhat concerning. I'm lucky enough to know some fantastic people. So I had a conversation with Emily, and soon enough we're a team, we're a project, and we're working towards this goal of understanding and mapping the Norwegian health system and carbon emissions. We wrote quite a bit about this as we were going. So if you're interested to get a few snippets beyond the report, go on our website and you can find links to all the articles.
We also hosted a round table in April involving key stakeholders from across Norway. We had as a keynote speaker at that time, Nikki Philpott, who's deputy director of the Greener NHS work. So she was able to give a bit of an insight into what they did and how it worked. We also managed, therefore, to have some more buy-in from key stakeholders early on. This isn't us coming in as experts. We were getting help from experts. People are working on this day in, day out. And there we are. We got to the report. So let me just run you through a few of the key findings. We started off by looking at the global context. Don't worry too much if you're not so familiar with the idea of SCOPES, the Greenhouse Gas Protocol, but for those of you who are, this will be quite somewhat useful. Scope 3, put simply, refers mainly to supply chain emissions. So this is key because actually when we think about emissions from anything, including the health sector, we often think about we focus on emissions that occur here in Norway, here in our hospital. But I'm a doctor, I'm sure many people here are health professionals. We know that actually a lot of the things we do are using equipment, medicines, stuff that comes from elsewhere. Scope 3 emissions is an attempt to capture the emissions embodied in all of these things, not just what occurs on Norwegian soil. Dave mentioned this about the United Nations and WHO leading the Race to Zero campaign. And of course, there's added urgency with the COP26 summit starting in Glasgow just next month. Now, the next thing we looked at in a bit more detail is the Norwegian healthcare system. The previous figures focused on what is known from international research. This is from what is known in Norwegian research. So this is the different regional health authorities across Norway. And this is just scope 1 and 2 emissions. So those emissions predominantly which happen here in Norway. And what this shows is, I just want to show you, if you look at the blue, light blue, that's emissions in 2018. Red, 2019, and green is 2020. You'll notice that they have been steadily increasing, but dropped a bit in 2020. That was due to the COVID-19 pandemic, and they're going to increase again in 2021. So many things are being attempted. There is so much good work happening across Norway, but we're not quite managing to bend the curve yet on emissions. We identified some really interesting projects that are ongoing, both here in Bergen and in Sunnaas, but we discuss various examples throughout the report. The next thing we felt was important was to understand the regulatory framework. So many of you will be very familiar with the Klimaplan, the Norwegian Climate Plan to 2030, which sets its own targets, as well as the laws on climate targets, setting slightly different goals. Now, health is not a specific part of these, but it is a significant emitter, as Dave just mentioned in his presentation. So we are interested in reducing emissions there too. There are some, the main focus of regulation is really, there are a couple of protocols, and I think these are really important, and we discuss these, but as I mentioned, it isn't quite dropping emissions yet. So one of the complexities that we had to navigate in this work is trying to understand the system. Who's got responsibility for what? It's one thing to say the health system. It's another thing to actually map it out and understand, you know, how it works. So again, we go into that in a bit more detail. Final couple of things I want to mention. Whilst we started this work, by coincidence, there was a proposal that went through the Norwegian Parliament, which was about reaching a greener health system. So we engaged with that and got to know many of the other key stakeholders in this area, including professional organizations like Legeforeningen, Norske Sykepleierforbund, and others. We also looked into some of the impacts of financial incentives in the health system. Could these be used to reduce emissions? There are so many pathways we could take. I suppose I just want to finish up with two things. One is this. Remember that when we talk about reducing emissions, we're really talking about reaching a goal. So let's just assume this is reaching zero emissions by 2045. I just want to emphasize, and we talk about this in the report, that there are different pathways to that goal. They lead to different amounts of emissions in total.
they also reflect different amounts of ambition. Do we want this to happen? Well, we need to get working on it soon. We can't really push the can further and further down the road. So we ended with four recommendations, and we believe these are very practical, very doable, and I'll just run you through them. So firstly, create a comprehensive climate account for the health sector. Secondly, develop a climate plan for the health sector, including how we are going to reduce emissions. Thirdly, establish a sort of center of excellence or competence center for environment and health, responsible for leading this work towards zero carbon healthcare. And finally, engage staff at all levels in the health sector, in the hospitals, in the general practice offices, dentists, everyone as far as possible. We included in the report various interviews. You can read them, find out about the work people are doing in their local patch. We also interviewed some organizations. And I just want to finish just by highlighting some of the varied and many organizations we engaged with throughout this work. We're hugely indebted to them for giving their expertise, their time, and being interested in what we're doing. So thank you very much for coming. We're really looking forward to the rest of the discussion and the debate. Thank you. Thank you so much, Alan, for an incredible presentation and run through of our report. We're now going to open up for questions. We only have 5 minutes now, but you'll have more time when we start the debate. So for people on Zoom, if you have questions to Annan or to Dave, then write them in the commentary and we can see them on the screen. And for people here in the audience, just raise your hand. If you have any questions, it can also be clarifications. And you can ask your questions in Norwegian. That's fine. I can translate. Yes. Anyone? Yes. Someone here in the audience? You'll have a microphone so that the people on Zoom can hear you. Hello. It's not. Okay. Yeah. Men, ja, okay. Yeah. Jeg lurte på, jo, fordi, ja, jeg bare lurte på sånn, med de planene, på en måte sånn, ja, at det skal liksom settes opp en kommitté og på en måte en plan, men jeg bare lurte, jeg ble bare litt nysgjerrig på hva eller på en måte sånn, for eksempel en konkret ting da, som den, eller hva innebærer den planen? Hvor på en måte de største utslippene? Hva det man kan, ja, om dere skjønte hva jeg mente nå? Ja. So, I guess the question for Dave as well, just so, I wonder if he might have input from other countries, is really about, it's one thing to say you have a plan, it's another to say what do you actually mean by that, what do you do, let's get some practical meat on the bones. So in the report, I don't know if you've had a chance to look yet, but I hope you will, we both have four recommendations, and the final few pages of the report we also go into far more detail on how to enact each of the points. I think the key thing is with a plan is firstly we need data, and I think there's been some really good collection of data at the specialist healthcare level, less so on the primary care and certainly on others like dentistry and elsewhere. So it's about getting a comprehensive set of the data. The next is to say, look, we've got to agree on the goal. So what do we want to achieve and by what date? Then we need to have the difficult discussion. I don't want to be too directive about it. It needs to involve healthcare workers, it needs to involve heads of professional organizations, heads of hospitals and elsewhere. And they need to say which things are we going to prioritize by when and set some very tangible targets. I would go from rather than us, we did not try and say this is what you must do. We tried to say this is the broad goal. Now it's up to you to decide and you to get on board. I hope that answers the question. Yes, another question from the audience. More about that, how does the current report describe any
goals or recommendations towards climate change adaptation? What is the what are the impacts of climate change that's been seen in the Norwegian health sector? So this report specifically did not focus on adaptation. It was really all on mitigation. That was just because we had to focus and focus our energies. Now, I think that'll be quite a natural next step is to develop this work. There is some work that's been done in this area, but more in different localities. It's not been done a comprehensive report, as far as I'm aware, on climate adaptation in the Norwegian health sector. I think that's something which an organization like SET would be really well placed to contribute in with. Mm. Dave, do you have any comments on climate adaptation? Yeah, absolutely. I mean, it's a really good point. And they're not so separate, actually. You know, and I'd say Anand talked about that you separate them in this report. And similarly, we did that with the COP26 initiatives. But we did that just because actually they were it was easier to split them up that way. But actually, as we move forward, we won't be separating. We'll be talking about adaptation and developing and sustainable low carbon health systems. And actually, often what is good for sustainability is also good for adaptation. So they're not separate, and we should deal with them together. And it is important we do that. And it'd be really great to see Norway really take some leadership on this. And I suspect you probably already have done a lot of thinking on this already. But actually, but again, it's something that you need to have a strategy for, and you need to have something that you can pull people together on. And it needs to operate at all levels of the system. So, but really, really great that you've highlighted that. Thank you so much. Now we have some questions in the chat. I'm just going to take the second question first, which is where to find the report. For people online, you can go into Grønt Helsevesen, just search us on Google, or grønthelsevesen.org, right? Yeah. And there you can download the report. It's going to be online. And then we have a second question in the chat, which is from Elizabeth. What is next? And do you have any action plans for what Grønt Helsevesen are going to do now? Well, I suppose I really appreciate the sentiment of that question, because it suggests we should continue, which is nice. I suppose what we aim to do with this report is, as I said, we did not claim to be the experts, but we drew heavily on people who do work on this. We wanted to sort of put out a bit of a roadmap on what's being done, a mapping exercise. Now, I think it's really for the key stakeholders. So I would say environmental coordinators, heads of hospitals, heads of professional organizations, heads of relevant academic organizations, many of which we've been in contact with, virtually all of which, we need them to come together. We had a roundtable in April. It would be very natural for us to perhaps host a roundtable later on in the year to discuss next steps. We hope that they will be interested in taking part. If there's anyone here who's listening and thinks, yeah, I want to get involved in this, then this is the perfect time to reach out. We'd love to have more people involved. Great. Then I think we have to move on, but you have more time for questions afterwards. We have a bit of a tight program. So now we're going to hear from Knut. He is the leader of Legenes Klimaksjon, and he's going to give his comment on the report. That's going to be on the screens again. So Knut, da kan du få snakke. Takk skal du ha, Emily. Du hører meg greit? Vi hører deg. Så bra. Aller først så vil jeg jo gjerne gratulere dere, Anand og deg og Sara, Leo og Sofie, med et flott resultat da, etter de her månedene med hardt arbeid. Jeg ble i hvert fall kjempebegeistret da jeg først ble kjent med Grønt helsevesen-prosjektet, og rapporten skuffer overhodet ikke. Legenes klimaaksjon, vi arbeider som klinikeraktivister, og den lanseringen her er en deilig påminnelse for oss om at ikke vi står alene. Og det er en stor inspirasjon til å stå på videre for å skape endring i vår egen sektor. Da. Jeg er ikke i tvil om at rapporten blir en viktig grunnstein for å organisere et felles arbeid mellom alle de aktørene som dere har vært innom og skrevet om.
det som var virkelig oppløftende, synes jeg, at dere viser frem hvor mye innsats som allerede gjøres for å skape utslippskutt I helsevesenet, og hvor mye av rammer og betingelser som allerede ligger til rette for å kunne gjennomføre mer. Det finnes faktisk nasjonale og kommunale føringer vi kan basere oss på I klimaplanen, eierskapsmeldinger, lov om offentlige anskaffelser, og så videre, og så videre. Man må bare lete litt. Samtidig så sitter jeg igjen med en sterk følelse av at helsevesenet må kreve mer. Hvis det en ting som skal kjennetegne helsesektoren, så det jo kunnskapsbasert praksis. Og det her må vi ta med oss videre I arbeidet for en bærekraftig sektor. Vi kan ikke automatisk slå oss til ro med at de nasjonale føringene gode nok, og være tilfreds med å legge oss etter dem. Vi trenger en kunnskapsbasert satsing på klimakutt, som gir utslippsreduksjoner som dype nok, raskt nok, og som ivaretar våre forpliktelser som helsepersonell. Helsesektoren den bør jo ikke dilt etter I bærekraftsarbeidet. Jeg synes den skal lede an. Og derfor rapportens 4 anbefalinger da, I konklusjonen som Annan viste frem, så betimelig. Et klimaregnskap og planen for årlige kutt, det trengs. Og det må være tufta på klimavitenskapen, ikke bare på de politiske føringene som Stortinget har vedtatt. Og til gjennomføringen av planen så trengs de siste av rapportens anbefalinger, forankring hos helsepersonell og en klar klimaledelse. For det ikke tvil om at mange av de endringene som må til for å skape de her store scope 3-reduksjoner, de vil jo tilsi endring I arbeidshverdagen til 10.000 av oss helsepersonell. Vi kommer til å bli kjent med nytt utstyr, nye behandlingsrutiner, kanskje nye klær. Og det går ikke med mindre vi ser at endringene de fungerer for oss. Og enda viktigere at de fungerer for pasientene våre. Og den samme jobben, den må jo gjøres på ledersiden. Et kompetansesenter for bærekraft, det kan gi troverdighet og retning. Helsepersonell og ledere støtter seg jo daglig til helsedirektoratets veiledere og anbefalinger, I trygg visshet om at de gjennomarbeidet av fagpersoner. Med relevant kunnskap og en tilsvarende institusjon for bærekraft, det har vi godt bruk for. Men når det sagt, så et kompetansesenter ikke tilstrekkelig. Departementet, RHF-ene, kommunene må jo alle også forplikte seg til å gjennomføre de utslippskuttene som skal til. Et grønt skifte krever ikke minst investering, og uten at den øverste ledelsen med på det, så blir finansieringen en fjern drøm. Så jeg vil si takk igjen da, til Grønt helsevesen som har laget en rapport som bringer oss noen skikkelige steg videre I det her arbeidet. Og så vet jeg da I prosjektets ånd at dere har samlet et panel hit I dag med deltakere som fra ledelse og miljøarbeid og forvaltning og klinikk. Og så vil jeg gjerne sette I gang den paneldiskusjonen da, med et spørsmål om dette anbefalte kompetansesenteret for bærekraft. Så da sier jeg kjære panel, tenk dere at det her senteret etablert, og dere har fått en posisjon med et visst ansvar for senterets arbeid. Gitt alle de opplysningene som Grønt helsevesen nå har samlet I sin rapport, hva det første dere vil ønske å sette I gang med? So you are allowed to leave the meeting. You could, of course, stay if you want, but we're not going to translate the last part. Tusen takk, Knut, for en veldig fin kommentar og en veldig klar oppfordring til det spennende panelet som vi nå skal få opp på scenen, pluss noen som skal være med på Zoom. Så jeg vil invitere de som sitter her til å komme opp på scenen og ta plass på disse to stolene her. Jeg skal introdusere dere skikkelig snart, og så skal vi få opp de som med på Zoom også. Og
nå må dere bare notere ned spørsmål, for det skal bli mye mer tid nå til å stille spørsmål til panelet. Og har dere også spørsmål til oss, så er det mulig å stille de. Ja, det er klart. Ja, super. Så nå kommer vi til den delen av programmet vi alle har gledet oss veldig til, nemlig en debatt med folk som faktisk jobber med klima i helsevesenet hver eneste dag. Så med oss her i Bergen, fysisk på scenen, så har vi Eivind Hansen som sitter her. Han er administrerende direktør i Helse Bergen. Ved siden av han har vi Rune Haugen, som er med i Klimalik Helse, en studentorganisasjon på Haukeland sykehus i Bergen, som jobber for klimatilpassning og bedre forståelse av klima- og helseproblematikken. Og så på Zoom skal vi ha med oss tre til. Nå kan ikke jeg se skjermen her oppe. Her har vi skjermen. Fantastisk. Vi har med oss Maja Mikkelsen, som dere ser oppe i hjørnet der. Hun er leder på Norsk Medisinstudentforening. Da har vi med oss David Brassfield. Han er miljøkoordinator ved Sunnaas sykehus. Og så har vi med oss Erlend Åsheim. Han er direktør for global helse og dokumentasjon i Helsedirektoratet. Det er veldig kjekt at dere alle hadde muligheten til å stille opp i denne paneldebatten. Og vi har bedt dere på forhånd om å komme med en 3-minutters uttalelse om rapporten, og også hva dere ser for dere er veien videre. Så jeg tenker at vi starter med de som er her i Bergen og sitter på scenen. Vi kan starte med nærmeste person her. Eivind, da kan du få snakke. Tusen takk for invitasjonen. Tusen takk for rapporten. Jeg har fått en versjon rett i forkant for å kunne kommentere. Takk for entusiasmen, engasjementet og drivet. Det hører jeg om fra de som har jobbet med det her. For vi trenger entusiasme og engasjement fra, kall det fagmiljø, eller kall det aktivist og ivrige entusiaster. Vi trenger mer fakta. Vi trenger mer innsikt. Og det er noe av det som denne rapporten gir. Vi trenger rapporter og fagmiljø som utfordrer oss. Og så trenger vi anbefalinger om retning. Så er det slik at, som innlederen fra England sa, vi er jo ikke på starten av noe. Vi er midt i noe. Vi har holdt på lenge. Jeg har med meg en viktig medarbeider fra Helse Bergen, Kristin, som er miljøkoordinator. Initiativtaket er det første klimaregnskapet i Helse Bergen 2013. Så allerede da oppdaget vi denne sammenhengen mellom scope 1, 2 og 3, som har vært påpekt. Det er ganske mange år siden. Det var som en skikkelig øyeåpner. Er det virkelig slik at innkjøpsdelen av vår virksomhet har så stor påvirkning på klimafotavtrykket vårt? Så vi har allerede en del kunnskap, men vi trenger mer. Og denne forteller også en historie om kompleksitet. Så kompleksiteten både i helsesektoren og klimafeltet, den er svær. Og da trenger vi mer innsikt. Den innsikten vil komme fra fagmiljøene, men det vil også komme fra aktivistmiljøene. Og jeg skal jo si som den første, når jeg har Runa her med meg som holder på med hagen på taket på Haukeland sykehus, at selv om innkjøp har et enormt skøp, så er jo den aktiviteten også viktig. Fordi at de små bitene virker, og de store bitene må virke. Og de ulike nivåene må gjøre sin jobb med det de kan påvirke. Så i spørsmål om hvem som skal lede an, og hvor den leder an, så er ikke det noen enkeltvise som kan lede an på det feltet. Her må alle lede an. Både de som styre urtehagen, og de som driver norsk politikk. For det er et stort kompleks. Og kanskje grunnen til at helse er et område som kan komme litt etter på klimasiden, det er at vi har et annet særdeles ideelt mål, nemlig å forlenge liv og bedre liv. Og dermed kan klimatemaet komme i skuggen av det kallet helt sentrale målet, nemlig å bidra til bedre helse for den enkelte. Vi kan ikke lande i den fella at klima er underprioritert som tema. Men vi må sikre oss at målsetningene henger sammen. For
dårlig klimajobb betyr dårligere helse. Ikke minst i et globalt perspektiv så betyr dårlig klimajobb i våre samfunn særdeles dårlig helsetilstand for det som er i land som er mindre utviklet enn vårt. Så det er nok en global perspektiv inni her som vi er nødt til å ta enda større medansvar for. Det peker rapporten på. Jeg ønsker meg målsetninger for helsetjenesten som drar i samme retning. Så jeg skulle kanskje sett for meg at rapporten tok enda mer for seg finansieringsdel. Dere kjenner uttrykket money talks. Når strømprisen går ut, så skrur vi av lyset. Før det så er det ikke så nøye om lyset stopper på badet hele dagen. Det er money talks. Og så er det enkelt. Så vi trenger jo at det blir brukt finansieringssystem, avgiftssystem med videre, som hjelper oss å drive i retning av et klimaneutralt samfunn og et mer klimaneutralt helsevesen. Det skulle jeg gjerne sett at den gikk videre på. Så hvis jeg skal skryte, det er flott at dere har skrevet en halv side om finansiering. Supert, nå er vi i gang. Men det trengs mer på det feltet. Sånn, du ser det, vi skrur opp parkeringsavgiften på Haukeland sykehus. Det er færre som kommer med bilen. Og så bruker vi litt av pengene til å bygge sykkelskur. Dermed sykler folk mer. Det er veldig så enkelt med den der bryteren som du har på komfyren, som noen ganger heter finansieringssystem. Vi bør gå videre på det. Innimellom vil vi erfare i helsesystemet at klimamålsetningene kanskje er litt i motstrid mot det å skape bedre og lengre liv. Det jeg skal være med å styre. Det må vi prøve å få forent mer, og så må vi løfte målsetningene våre, som dere peker på, og så må vi jobbe sterkere sammen på alle nivåer. Jeg tror ikke det finnes én beslutningstaker, det finnes haugevis av beslutningstakere som må ta de riktige beslutningene fremover. Politikk og nedover. Bruk deg 3 minutter nå. Litt mer enn 3 minutter, jeg greier ikke helt å stoppe deg. Men tusen takk. Jeg skal roe med det. Takk skal du ha. Bra med engasjement. Da vil jeg gjerne høre fra deg, Runa, ja. Og klimalik helse. Det blir et litt annet perspektiv da. Vi er en studentorganisasjon som driver med aktivisme. Men vi vil først bare si tusen takk for spennende lesing og engasjerende. Og da var jo en av spørsmålene vi fikk var om hva vi tenker er den største barrieren for grønn omstilling. Og i første omgang så vil jeg egentlig bare si at vi må snakke mer om det. At det er et tema som man ikke har... Vi har begynt å høre mer og mer om hvordan klimaendringer kan påvirke helse. Men den andre veien er det egentlig litt paradoksalt at vi ikke har snakket like mye om fra før da. Hvilke klimautslipp helsesektoren faktisk har, og det er jo ganske mye. Så det er jo et område vi kan gjøre mye med. Så først og fremst bare å snakke mer om det, mer åpenhet, og da tenker jeg også at det kan lede til at vi kan få mer spesifikk kunnskap om temaen, hva vi kan spesifikt gjøre da. Et annet tema er jo hvem som skal lede dette, og da tenker jeg jo at det er nødvendig at det kommer fra politisk øvre hold, sånn at at vi kan samkjøre oss, at vi kan ha et felles mål, og ikke bare at alle driver med hver sin lille sak. Da. Men samtidig så er det også, sånn som det har blitt nevnt, viktig at dette er på alle nivåer, da, tror jeg, for de som faktisk skal hver dag passe på at dette skjer, og holde motivasjonen oppe til endring, er jo de som jobber i helsevesenet. Og spesielt også da må jeg jo slå et slag for studentene, at det er de som fremtidig skal jobbe med helsevesenet, og da har vi lyst til å være med på å gjøre helsevesenet om til et helsevesen vi har lyst til å jobbe i da. Og så siste oppgave vi fikk var å si om det er noen anbefalinger som dere ikke nevner. Det er jo altså det er veldig nøye gjennomarbeidet rapport, så jeg synes egentlig det viktigste bare er å følge opp de anbefalingene som dere gir, men også kanskje å fokusere også på globalt samarbeid med andre helsevesen som helt sikkert også arbeider med de samme spørsmålene, og der vi kan få inspirasjon og utveksle ideer og ja. Veldig bra. Tusen takk, Rune. Kanskje det var 3 minutter. Du holdt deg til tiden, så det var fantastisk. Kjempefint. Da har vi med oss en gjeng på Zoom også.
Jeg tenker at vi bare begynner øverst med Maja. Da kan du unmute og få... Ja, hallo. Jeg beklager, jeg har holdt foredrag hver dag en uke nå, så stemmen min litt sånn. Men ja, i hvert fall, jeg leder av Norsk Medisinstudentforening, og vi da studentdelen av legeforeningen. Så jeg representerer cirka 5000 medisinstudenter, og vi jobber veldig mye med klima og hvordan det påvirker helse, men i det siste så har vi også begynt å engasjere oss i nettopp det som rapporten peker på, hvordan helsevesenet kan redusere sine egne utslipp. Og da har vi jo samarbeidet en del med Grønt helsevesen og Legenes klimaaksjon, blant annet både med høringsinnspill og kronikkskriving. Og så vil jeg også trekke fram en klimaresolusjon som vi fremmet til legeforeningen, som vi også fikk gjennom om en endring i medisinsk pensum i Norge, hvor vi har sendt ut en klimaoppfordring til de medisinske fakultetene om å ja, sette et større fokus på klimaendringer og hvordan det påvirker helsa til, ja, til den generelle befolkningen. Da. Så det et arbeid som vi også jobber med å følge opp nå etter vi har sendt ut det brevet til medisinske fakulteter. Og så vil jeg si tusen takk til Grønt helsevesen for at dere har laget den rapporten her. Dere har samlet masse informasjon og kommet med en god oppfordring til videre arbeid. Og jeg synes særlig det her med å redusere utslipp i hele kjeden er veldig bra at dere påpeker det, for det kan være lett å på en måte se hva vi kan gjøre her i Norge, men også på en måte å se helheten da, med hele helsevesenet, tror jeg er veldig sentralt. Og noe som vi også har diskutert en del i NMF og legeforeningen er jo at allerede i planlegging av nye sykehusbygg, så burde man jo kanskje se på hvordan man kan gjøre de her byggene så ja, klimavennlig som mulig da. Og jeg liker også veldig godt det punktet med å øke samarbeid og engasjementet blant helsepersonell, og her kommer jo litt det inn som vi har jobbet mye med det her med å øke kunnskapen blant helsepersonell. Jeg synes kanskje vi burde satt enda litt større fokus på det, for jeg tror at med kunnskap så kommer engasjement, og at det da også blir enklere for både klinikere, men også helseledere å implementere de tiltakene som må til da, for å redusere utslippene. Ja, så det på en måte mine kommentarer direkte i rapporten. Og så synes jeg også det som har blitt nevnt tidligere av paneldeltakerne var veldig viktig. Det her med finansiering tror jeg er ekstremt sentralt for å få ned utslippene og for å få implementert tiltakene. Ja, nå vet jeg ikke hvor lenge jeg har snakket, men det er bare å stille spørsmål i hvert fall, så skal jeg svare så godt jeg kan. Kjempebra, Maja. 3 minutter, perfekt spot on. Tusen takk. Da går vi videre til David Brassfield. Da kan du unmute. Ja, god dag alle. Takk for at jeg får være her. Jeg kunne kanskje betegnes som gulve i miljøarbeidet på et sykehus som har jobbet med å kutte utslippene på, nå er vi på 55% kutt på de skop 1 og skop 2 utslippene. Og hjertelig store takk til Grønt helsevesen-prosjektet, Anand, Emily, Sara, Leo og Sofia. Jeg er dødsimponert med hva dere har fått til, til 8000 kroner, med 40 000 kroner til, så tror jeg vi blir klimaneutral, så jeg håper at dere får litt mer penger. Men så det er virkelig det på engelsk som vi vil kalle for en labor of love som dere driver med, og det skiner gjennom i resultatet som i min mening er veldig solid, og veldig mye i tråd med oppfatninger hos mange av oss som jobber innenfor systemet. Vi har blitt bedt å snakke om barrierer, hvem som skal lede arbeidet og andre anbefalinger. Og jeg vil snakke om 3 faktorer der. Det ble nevnet allerede, det med penger.
det også I min mening alfa og omega. På Sunnaas så har vi jobbet på venstre siden av det som I rapporten kalles for McKinsey-kurven, hvor man viser hva som hvilke klimatiltak gir positiv økonomisk lønnsomhet, og hvilke tiltak krever investeringer. Vi har tatt alt vi kan på den venstre siden som positiv eller neutral, og så har vi kommet til 55%. Nå har vi egentlig en mye, mye større utfordring. Det å ta alle av de kuttene på andre siden av kurven som faktisk krever penger. Og da når vi I en situasjon på sykehus hvor våre budsjetter for miljøarbeidet konkurrerer med kliniske budsjetter, da har vi en virkelig utfordring som må løses. Så jeg har ikke løsningen til det, men jeg tror det må være noe veldig stark og klar politisk ledelse som må til for at man løser den. Rapporten også nevner kunnskapsgrunnlaget og hvor viktig det Jeg også veldig enig I det, og jeg vil si at mine kollegaer I Miljønettverket I Helse Sør-Øst, de også veldig enige I det. Vi har selv erkjent underveis at vi fragmentert, og at vi ikke har spiskompetanse og kunnskap som kan legges til grunn hos alle helseforetakene. Så rapportens anbefaling om å lage et senter, det synes jeg veldig riktig og egentlig sammenfallende med hvordan vi jobber innenfor spesialisthelsetjenesten nå, med å gå over til en større grad med sentralstyring og felles mål, forhåpentligvis basert på kunnskap. Også det siste som viktig, det også nevnet I rapporten der, styring, regulering og oppfølging. Foreløpig har vi ikke fått så mange veldig klare mål fra ovenfor I systemet. Det trenger vi flere av. En liten formel for miljøeffekt. Hvis man vet hva man skal gjøre, og har pengene å rute med eller lønnsomhet, det at kravene som stilles ganger lojalitet, det lik klimaeffekt. Og på Sunnaas så vil jeg si at vi har veldig stark lojalitet, og så har vi fått krav som har vært noen ganger klare og noen ganger mindre klare. Men når man ganger de, så har man fått den miljøeffekt som vi har fått. Hvis vi hadde strengere krav hos oss, og hvis vi hadde bedre lojalitet, som har vært ujevnt I helseforetakene, så ville vi lykkes med dette. Jeg tror det var minst 3 minutter, så takk. Ja, takk David. Litt mer enn 3 minutter der, men du skal få det. Så har vi siste mann ut, Erlend Åsheim. Ja, tusen takk for det, Emily. Først så vil jeg gratulere med initiativet og det arbeidet som dere har lagt ned I denne rapporten. Klimaendringer jo en trussel som vi alle bør være opptatt av, og som dere vet så har Verdens helseorganisasjon pekt på at dette den største trusselen for global helse I vårt århundre. Samtidig så det noe vi kan gjøre med. Så hvis det riktig, slik som WHO sier, at klimaendringer den største trusselen, så det å redusere utslipp og møte klimaendringer også den største muligheten vi har for folkehelse I vårt århundre. Og for å bruke den muligheten så må Norge og verden handle nå. Og når det kommer til utslippsreduksjon så jo potensialet for å gjøre mer I helsesektoren stort. Og hvis helsesektoren I Norge skal ta et skritt videre på dette området så det veldig bra å få en slik rapport som Grønt helsevesen presenterer I dag som samler litt av tenkningen og gir anbefalinger om hvordan vi kan gripe an dette temaet I norsk helsesektor.
Så det arbeidet som Grønt helsevesen har gjort nyttig for vår sektor og også for myndigheten. Så har vi blitt bedt om å kommentere kort på tre spørsmål. Og vi skal gjøre dette veldig konsist da, siden vi har begrenset tilmålt tid. Men når det gjelder barrierer for å få til grønn omstilling i helsesektoren, så vil jeg først påpeke at vi må slå fast at hvis Norge skal nå sine klimamål, så må alle sektorer bidra, og helsesektoren er helt nødt til å ta sitt ansvar. Den største barrieren for grønn omstilling i helsesektoren, det er vanskelig å peke på enkeltbarrierer kanskje, for det er flere, og Helsebergen har for eksempel pekt på det relevante. Jeg tror noe av utfordringen er at vi må omstille oss og tenke annerledes enn det vi er vant til. Vi må ha flere tanker i hodet samtidig. Helse er vår hovedoppgave. Samtidig må vi tenke på hvordan vi bruker ressurser for å få mest mulig helse ut av helsesystemet vårt. Og nå må vi også i mye større grad ta hensyn til også klima- og miljøavtrykket til virksomhet i helsesektoren. Og på noen områder er det veldig greit, kan det se ut som, å få til endringer, fordi alt trekker i riktig retning. Det er for eksempel hvis man sykler mer til jobb i stedet for å kjøre bil, eller hvis man spiser mindre kjøtt og beveger seg mer i retning av helsedirektoratets kostholdsråd. Da er det gunstig på flere av disse tre hovedområdene, altså helse, økonomi og påvirkning på klima og miljø. Men på andre områder så må vi begynne å vekte mer de forholdene her mot hverandre, og da blir det enda mer krevende. Og så kommer jo disse endringene vi må gjøre for å få til reduksjon i utslipp i en kontekst der helsesektoren har jobbet veldig hardt for å løse en pandemi. Så der er det mange som har en periode med mye arbeid, hardt arbeid bak seg. Pandemien har jo også vist at omstillingsevnen er stor, og det er grunn til å tro at det er mange i helsesektoren som er interessert i det temaet vi diskuterer i dag. Så det engasjementet og de mulighetene som ligger i det, det må vi ta med oss. Jeg tror for å komme til i mål før vi tiden renner ut, så skal jeg kommentere kort på det som Knut Skagen etterlyste, nemlig den ene anbefalingen om å etablere et kompetansesenter. Generelt så vil jeg si at de anbefalingene som kommer i rapporten, de er relevante og i godt samsvar med den faglige tenkningen internasjonalt. Når det gjelder akkurat den anbefalingen om å etablere et kompetansesenter, så tror jeg at i god forvaltningsmessig ånd, så skal jeg ikke konkludere på sparket uten å ha vurdert alternativen godt først, men dette er helt klart et relevant tiltak å vurdere. Jeg vil tro at noe av bakgrunnen for forslaget er at man har gjort seg veldig gode erfaringer med dette her i England, hvor de etablerte en lignende enhet i 2008, samme år som Grønne sykehusinitiativet kom i Norge. Og det som er helt klart er at det er behov for å heve kompetanse på dette området og dele initiativer. Det er noe et slikt senter kan bidra til. Det kan også bidra til å skape et miljø, samle og spre kunnskap om hva ulike deler av sektoren konkret kan gjøre. Samtidig så er det naturlig å peke på det ansvaret for endring som ligger på virksomheten, sånn som regionale helseforetak og kommuner. Og det er viktig at aktører som har roller i helsesystemet i det vanlige, integrerer arbeid med reduksjon av utslipp i sin vanlige virksomhet. Ellers er det fare for at man tenker her er det andre på ballen som tar ansvar. Og så vil jeg bare kommentere ellers når det gjelder anbefalingene, at og det er ikke sikkert det var en del av mandatet, men man kan også i dette arbeidet se på hva vi trenger å gjøre av beredskapsmessige tilpasninger, som også var kommentert på tidligere. Så jeg tror jeg skal takke deg, Emilie. Jeg ser at tiden virkelig løper fra oss raskt. Jeg tenker jeg vil åpne for spørsmål fra publikum med en gang. Da skal dere slippe å høre mer på meg. Så da ser jeg en hånd, to hender. Vi begynner her i Bergen, og så tar vi et par på Zoom etterpå. Så ja, vi begynner her. Hallo, jeg er Evgenia, nasjonal folkehelseansvarlig i Norsk Medisinstudentforening. Og jeg har nå fått hørt litt ulike syn på hva de største barrierene for disse anbefalingene blant annet er fra paneldeltakerne. Men jeg lurer på dere som har utarbeidet rapporten i Grønt helsevesen. Hva anser dere som de største barrierene for å nå disse målene? Ja, vi tar et spørsmål til. Det var en bak der. Ja, jeg vet ikke om det er kanskje helt et spørsmål. Mitt navn er Elisabeth Sørheim. Jeg kommer fra Klimaetaten i Bergen kommune.
Og vi jobber med å utarbeide en ny klimastrategi for Bergen. Og i det arbeidet så har vi sett at folkehelse har kommet opp som et veldig viktig tema som egentlig går inn i alle våre områder. Og vi synes at den rapporten her er veldig spennende, som har kommet fra andre sider på det samme arbeidet som vi holder på med. Og jeg tenker jeg vil gi kanskje mer et tips til hva som er viktig å tenke på. Og vi jobber utifra at pilotenes tid er over, og nå må klima inn i systemene, sånn at det som jeg tenker, i tillegg til at en trenger penger for å gjennomføre, så er det viktig at det legges inn i de systemene som skal virke. For eksempel innkjøp er et nøkkelpunkt for å få gjennomført. Og så vil jeg også gjerne si at vi samarbeider gjerne med helsevesenet også, og vi får gjerne komme til oss og ta kontakt, så finner vi felles punkt, tror jeg, mye her. Tusen takk. Jeg tror det et spørsmål til for jeg så en hånd der, før dere får lov til å svare. Så litt frem i publikum her, har du en hånd? Det kort, jeg lover. Jeg heter Cecilie, og jeg student. Og dere jobber jo på strukturelt nivå, og det er jo det dere skal, det er kjempebra. Men jeg kan gjerne få et innspill på hva vi som studenter og helsefagarbeidere kan ta med oss inn i avdelingen, sånn til hverdagen herfra. Tusen takk. Jeg så at Eivind her hadde hånden sin opp. Hadde du en kommentar? Jeg har en kommentar til representanten fra Bergen kommune. Jeg er veldig enig i at dette må inn i alle temaer. Innkjøp er et veldig godt eksempel. Vi må inn i strukturen og måten vi jobber på, ved spesifikasjoner på innkjøpsavtaler med videre. Så det må gripe inn i totaliteten, og det har noe med dette med hvem leder an spørsmålet å gjøre. Bergen kommune er offensive, vi er med også med fylkeskommunen, med mange bedrifter i klimapartnere, Vestland, der mange aktører møtes på tvers. Det er også et tema, slik at ikke helsesektoren er kjent. Vi er ikke en alene-enhet. Jeg heller er helsetjenesten i Bergen kommune en alene-enhet, en del av en stor sammenheng. Det tror jeg er viktig for tematikken og diskusjonen. Også for å få til innovasjoner i privat sektor, som kan bli gode leverandører med klimaneutrale varer, så trenger vi det samspillet. Takk. Tusen takk. Jeg bare vil si at vi er nå over tid, så hvis folk må forlate oss, så må dere bare gjøre det. Jeg tenkte at vi fortsetter litt til for de som har muligheten til å være her. Men det er noen som... Ja, vi har på Zoom her har vi en kommentar fra David først, og så Ellen. Jeg vil bare si til studentspørsmålet, hva kan gjøres? La dere spørre når dere har gjort og leter etter en jobb. La dere spørre og bli inspirert av klima- og miljøprofilet til de dere søker arbeid fra. Gjør det om til en rekrutteringsfordel når arbeidsgiver viser klima- og samfunnsansvar. Takk. Erlend? Takk. Nei, det var et godt spørsmål fra en i salen her om liksom, hvordan studenter og helsepersonell kan delta. Og jeg stilte et litt lignende spørsmål i et møte med Verdens helseorganisasjon i forrige uke, så det lå at jeg skulle prøve å samle litt sånn ressurser over hvilke konkrete grep som kan gjøres. Enn så lenge så er det en artikkel i British Medical Journal som kom ut ganske nylig, som oppsummerer litt hvordan klinikere kan gripe an temaet. Så jeg kopierte inn en lenke til det i chatten for dem som er interessert. Jeg må dessverre gå videre til et nytt møte nå, men tusen takk igjen for arbeidet og den innsatsen dere gjør for å involvere ulike deler av sektoren i dette viktige temaet. Tusen takk, Ellen. Da tenker jeg vi skal ta noen spørsmål som kommer på Zoom her. Jeg har mulighet til å scrolle litt opp. Nei, litt ned igjen, beklager. Ja, der, stopp der. Her er et spørsmål om, har spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten ulike utfordringer? I så fall, hva
Vad är de olika nivåernas huvudutfordring? Är någon som bryner sig på det frågsmålet av de som är igen här? Hur ska man integrera specialist och primärhälsotjänsten i ett felles klimatplan? Är det hensiktsmässigt eller bör man splitta det upp och ha en plan för primärhälsosektorn och en egen plan för specialisthälsosektorn? Jag kan pröva en kommentar. Där ligger en referens till ett viktigt arbete som sker i mellan hälsoföretag och regionala hälsoföretag som är på väg i en ny version. Det är den samlade satsningen blir också vist till av Sunnås, alltså Bergen involverat. Så blir jobbet ganska kraftfullt adekvat i företagsstrukturen. Men det må vi gärna göra samman med primärhälsotjänsten. För vi önskar ju att patienten ska ha ett förlopp i den tjänsten som är utan en spräck emellan. Och det må vi gärna göra på klimaområdet också. Samtidigt är strukturerna väldigt stora. Det är 180 miljarder kronor i driften bara i sjukhussektorn. Så det är en ganska stor verksamhet. Som jag tror vi må göra något både i sjukhussektorn och i primärhälsotjänst i kommunen och vi må göra något samman. Tack. Supert. Maja, en kort kommentar. Ja, jag är helt enig att både primärhälsotjänsten och specialisthälsotjänsten kan låta sig inspirera varandra, men samtidigt så tror jag att de olika sektorerna möter olika utmaningar och att man därför är nödt att på något sätt tillpassa lite de olika tiltaken till sektorerna, men samtidigt som nämnt att man också på något sätt samarbetar om det felles målet som är att leverera god hälsotjänst på en mest möjlig klimavänlig måte då. Väldigt bra, tusen tack. Är det flera spørsmål fra Zoom eller salen? Ett spørsmål till här. Så folk snart kan gå så tänker jag kanske detta blir sista spørsmålet. Ja, eller jag vet inte om jag förstod det riktigt, men att Sunnaas sjukhus de har reducerat klimatutsläppen med 55%. Nå kan du säga något om vad det var? Ja, vad slags tiltak har det infört och kan inte ja, andra sjukhus lära av Sunnaas sjukhus har inte man det ja, tagit det första steget i riktig riktning och visat väg. David, det är ja, okay. De har ansatt en knallbra miljöledd på Sunnaas, det är helt säkert. Nej, men, det vi har gjort, vi har kuttit de direkta och energirelaterade utsläppen. Så det, vi har gjort det som är lönsamt på sjukhuset. Och det har vi har kommit halvvägs med det. Alla av de utsläppen inbakt i anskaffelser. Det har vi fortsatt väldigt mer arbete och gör igen med. Så, men alltså, det är inte något stort och vanskligt. Och huvudsakligen så är det energisparing och energiomläggning som ligger i de stora kutten vi har gjort. Tusen tack David. Jag tror vi är nöjda att avsluta nu. Vi har så här på övertid dessa ting har tagit längre tid än vi har tänkt. Men jag vill bara säga det är otroligt käckt att så många var intresserade i detta och har mött upp idag. Tusen tack till alla flotta panelisterna som har kommit med läst rapporten och kommit med en kommentar. Tack till alla som har hjälpt oss i processen, alla vi har snackat med, miljökoordinatorer, olika organisationer. Det hade inte blivit detta arbete utan er då. Och så hoppas vi ju nå att dessa anbefalingar våra de tas vidare, att någon tar gott tak i det och att vi får till en klimatplan för hälsosektorn, vi får till ett klimaregnskap och inte minst ett kompetenscenter som kan jobba vidare med att göra hälsosektorn grön och klimaneutral. Så jag vill bara säga tack för nu, tack för att ni kom och ha det bra. Tack till Grönt Hälsovesen. Tusen tack.